Da vi klare for årets første pressekonferanse for Oslo Bislett Games. Jeg vil først gi litt informasjon, og veldig positiv sådan. Jeg ringte opp på kontoret for et par minutter siden, og har en glede av å si at det gjenstår kun 1500 billetter til arrangementet, og satt det litt I betraktning. Så må vi tilbake til Usain Bolt-årene 2011, 2012 og 2013. Det var de tre gangene siste var utsolgt. 2012 var jo det året rett før OL I London med Usain Bolt mot Asafa Powell. Vi ligger foran det. Så hvis det går veien, så blir det fullt hus, kanskje allerede I morgen. Meget positivt, og veldig stor takk til disse to her, pluss de andre norske superheltene som har vært med å gjøre det mulig. I tillegg til fantastisk flott vårvær og generell oppsving for friidretten, spesielt I Norge. En annen informasjon at vi I år har rekorddeltakelse antall nasjoner, 47 nasjoner. Cirka 200 utøvere som med I den internasjonale delen av arrangementet. Vi har I tillegg et norsk nasjonalt stemme I forkant av Bislett Games, slik vi har hatt I mange år, og som, Karsten, du var med på det aller første gang, tror jeg, før du var med på den internasjonale delen. En god gang, faktisk. Ja, nettopp. Så det mange der som vil forhåpentligvis være med og prege arrangementet I årene som kommer. Så vi startet allerede klokken 6 med det nasjonale stemmet, og så det internasjonale delen starter da med Sondre og Tito som heter hans, 7:10. Åpningsseremoni 7:45, og så starter det internasjonale arrangementet klokken 8. Og I år vi da på TV. Jeg har ikke eksakt tall, men det et eller annet sted mellom 160 og 164 nasjoner, så det ordentlig internasjonalt blitt, og by far det største norske internasjonale idrettsarrangementet. Med det så vil jeg rette oppmerksomheten til disse to flotte utøverne, som på hver sin side har vist veldig god form så langt I år, og fulgt opp fra fjoråret. Jeg må nesten starte med jentene, Karsten. Det greit? Altid. Ja. Caroline, gratulerer med fantastisk resultat I Florø, 2000 meter, og nok en rekord fra Grete Weitz borte fra historiebøkene. Hva sier du nå når du står I noen få dager og kribler litt ekstra? Jeg følte spesielt godt med på 3000 meteren I Roma, 3000 meter hinderen I Roma, og du skal jo møte Emma Colburn, som vant VM I fjor. Hun så fryktelig sterk ut, og jeg tror hun hadde vunnet, hadde hun ikke ramlet over siste hinderet der. Hun ble slått av Hivet Kieng, som en verdensløper, bronsemedaljør for VM I fjor. Det blir tøff motstand, Caroline. Hvordan har du tenkt å legge opp løpet? Og utenfor den parten som hun hadde stilt også, så absolutt ryggen hennes en veldig fin rygg å ha, for min del. Jeg skal være offensiv, og jeg skal være med så lenge jeg klarer, og forhåpentligvis så klarer jeg det helt til slutt. Og så vil det bli avgjort på slutten, sånn som I Roma. Og så det hun gjør å gjøre det både taktiske og beste valgene på slutten der. Og som sagt, jeg har liksom ingenting å tape i det løpet der. Det hun som verdensmesteren, og ja, det blir artig å utfordre. Du løp også på 9.13 I NM alene I fjor. De tidene Colburn har bestilt nå ned mot 9 blank. Altså hvis hun virkelig gjør alvor av det og løper på et skjema ned mot 9 blank, kommer du til at du henger ryggen hennes allikevel? Det litt å si at vi skal gjøre det. Det blir jo litt sånn, jeg må kjenne hvordan jeg føler meg selv. Men jeg fast bestemt på at jeg skal prøve, jeg skal henge på, og så får jeg, det som du sa, det alt eller ingenting på Bislett. Og jeg føler at formen bra, og klarer hodet, så kan jeg klare det også, så jeg skal få prøve. Karsten, fantastisk sesongåpning I Roma, selv om du ble tap for en viss samba. Ja, det var egentlig ganske bra, det synes jeg faktisk. Det jo første gang jeg under 48, og det begynner å nærme en litt sånn eksklusiv klubb. Det var jo mange meritter som jeg tok I fjor, men nå jeg på en måte kom på et sånt nivå som jeg også deg som jeg som liker frihet synes at det bra da, tidsmessig, så det tenker jeg med, og så det surt å tape, så får vi se om vi kan ja, reise kjæringen, så det tar jeg. I fjor, ett år og en måned siden, så tuslet vi en tur på Karl Johan.
du och jag var ett TV-team och spurte folk på gatan om de visste vem Karsten var om var. Det var ikke en käft som visste vem det var. Har skjedd lite på det året? Ja, det är väl troligt det. Det är det. Det skulle kanske vara glad för också, men ja, jag är ju villig att prova nytt. Och I fjol föran Bislett Games I fjol så var det ju så att vi hade byggt upp denna duellen Clement Karen Karen Clement mot dig själv och vi hade inviterat Edwin Moses så jag tänkte lite på det dagen för att nå kanske vi gick lite över streken med tanke på en ung gutt som inte hade presterat än och vi hade liksom träningstider vi hade en 400 meter från Florø det var det vi hade att gå på så jag var fantastiskt imponerad och väldigt nervös för löpet om du klarade den psykiska delen av det och bära hela Bislett Games fick du faktiskt ente med att göra I fjol du var på forsida programmet och så vidare och så vidare och så tänkte jag då efter du klarade det så ville VM på något sätt då vill du klara det också. Fortell lite om den upplevelsen att vara med här hemma I fjol och bära hela arrangemanget på dina skuldre slik du gjorde I fjol. Det må være tøft. Altså, husker jeg det rette, så var du gira på å gønne på enda mer. Så jeg var liksom sånn, vi må liksom roe det her. Så det er tross alt min overmann jeg skal møte. Og det var jo han på det tidspunktet. Og selv om det var skrevet litt akkurat både om Clement og meg selv, så jo han en enorm atlet da. Ekstremt talent for det. Jeg visste at han på en god dag ville slått meg der og da. Og det det jeg jobber for noe, sant? Å komme I en sånn setting der at jeg kan springe på tide som gjør at det færreste kan slå meg. Til og med hvis jeg prøver, sant? Og nå vi her på Bislett I år, og I år tror jeg det vil være et helt annet tempo enn det vi så I fjor. Og folk vil jo på en måte vite at det mye heimbane, og når du med, jeg tror jeg kan bli, ja, jeg tror den blir frekk faktisk. Du prøvde jo I Roma å gå med 13 steg til den 9. hekken, og så 14 inn. Tiden du fikk var altså ditt første løp under 48 blank, så det viser det også tørre, og det viser også at du har utviklet deg fysisk gjennom vinteren, slik at hvis du treffer på dette fremover sommeren, så potensialet ditt vil jo ligge da et stykke under det du presterte I Roma. Hvor langt tror du kan dra dette? Det jo vanskelig å si da, altså nå har vi drevet og synsa litt etter Roma, eller ja, mange andre har drevet og synsa. Det vanskelig å si hvor mye jeg taper der, sånn. Altså, du har både det jeg taper frem til den hekken, og så har du det jeg taper etter landingen, sånn. Og det et skummelt regnestykke, men du skal ikke vekk fra at det I hvert fall har gått fortere hvis jeg droffer. Et spørsmål som personen er interessert I, og som en del andre også har diskutert litt og synsa om. 400 meter flatt, sånn som du løp I Florø I fjor da, under 45. Hva tror du du kan være god for nå på en 400 meter flatt? Altså den hurtigheten og den styrken du nå har på det fysiske planen? Så det vanskelig å si da, men det ofte en sammenheng mellom 400 flatt og 400 meter hekk. Du springer I hvert fall ikke ned tida di. Og noen passeringer har blitt bedre. Jeg kutter litt der, men jeg har også blitt en hel del raskere da. Og der jo Leif noen sånne her ja, enorme regnestykker som jeg ikke får se på, men jeg tippet nok at jeg kunne sprunget ned, men det vanskelig å si, jeg hadde gode forhold, jeg hadde en veldig fin klapp I Florø, så jeg vet ikke, men at det sikkert hadde gått greit, det tror jeg faktisk. Nå noen dager igjen til Bislett, du har liksom lagt Florøs arrangementet og VM-titterne og alt I boks, du har fått erfaring, du har vist at du en vinnertype. Hvordan kjennes det nå noen dager før Bislett, vel vitende om at konkurransen I år fra en ny generasjon løper, ikke bare Samba, men andre også. Hvordan føles det for Bislett? Du klar for å forsvare hjemmebanen? Ja, selvfølgelig. Jeg kjenner meg egentlig bra. Jeg begynner å bli nervøs. Det kjennes ofte som et godt tegn. Det bruker å være bra. Jeg skal selvfølgelig prøve å forsvare seieren fra I fjor, men det må jeg nesten gjøre noe mer fysisk også. Det jo det som Karoline sier, det veldig lett å sitte der og snakke, og så skal man ut der og gjøre noe. Jeg tror det blir råtøft liksom, det kommer ikke til å komme gratis, og ja, akkurat nå så har jeg en fyr som bedre enn meg, og nå det jeg som angriper. Jeg kan gi deg en utfordring, siste gang det var så mange mulige seier på Bislett, så var jeg selv med I 94, og da var det litt det samme I forkant, det var mye ståhei, det var et EM senere på året, og så vidt jeg husker det en gang, så ble det tre seier på Bislett, nå det altså to av dere her som har muligheten. Og så det litt slik at når du løper jo ganske sent I arrangementet, hvis du ser da liksom at Karolina lykkes, Sondre lykkes, blir det elektrisk stemning inn I oppvarmingen, tenker jeg? Ja, det bare slapper jeg av da, for jeg kan se meg ut I det da.
Det är klart, jag kände ju på det I fjol också, så det är ju det är en enorm stämning och du vet ju att det här är en publikum där så det blir ju bara gira. Du måste bara passa på inte för den övertänningen. I fjol tror jag var ganska på kanten där. Ja, vi har ju flera som kommer ner från Ulsteinvik I år också. Det är väl blivit dyrt att fly ner från Ulsteinvik till Bislett akkurat torsdag 7 juni. Så en stor hejgäng från hemtrakterna kommer att heja på dig och så är det slik att på Bislett I år så vill vi då få fullt hus. Och det vill bli voldsom jubel på stadion. Vi hoppas att få tillbaka det gode gamla Bislett Brøle och vi hoppas att I år är egentligen helt uppenbart att Bislett är ett ställe man kan ta med norsk flagg. Ja ja. Hva vil du si til norske folk? Kom og... Nei, altså, de må bare komme og lage stemning. Da. Så tenker jeg liksom at det, hvis ikke blir bra stemning på Bislett I år, Steiner, så må du revurdere stillingen din. Jeg sa det før, hvis ikke blir utsatt I år, så skal jeg revurdere stillingen, men da har jeg ett år til å gå på. Når det noen dager igjen, Karoline, hva får du liksom gjort de siste dagene nå? Hva det å gjøre egentlig annet enn å koble og tenke på andre ting? Hva liksom slagplanen? Isolere deg, være oversosial, liksom, alle har sine forskjellige knep. Nei, nå jeg jo på en måte treningsmessig, så jeg masse gjort. Selvfølgelig også langdistanseløpere, men jeg har fått litt trening igjen da, før torsdag. Så det blir egentlig å liksom kose seg på trening, og egentlig være, altså ha en veldig normal hverdag. Jeg ikke tenke for masse på det før torsdagen der da, så blir det en selvfølgelig litt sånn lang dag å vente. Men det vel liksom fordel med at jeg her I en hjemmebane I Oslo, at du kan ha en tilnærmere lik hverdag da. Så lenge som mulig inntil løpet, og det tror jeg litt bedre. Og så spørsmålet som alle, hele det norske folk nå tenker på, liksom, blir det ikke fryktelig varmt å løpe 3000 meter hinder I denne tropesommeren vi har? Jeg var ute og løp en tur I går, og det var ikke lenger en halvtime, men det var fryktelig varmt, og det meldt altså opp mot 24, 25, 26 grader da klokken 8:30 når du skal løpe. Hva ideelt, eller takler du fint? Men du rekker liksom ikke å bade I vanngrava underveis, selv om det skulle vært varmt? Det blir jo ganske vått I vanngrava, så går jeg ikke enda der, så det blir nok litt avkjørt. Men jeg tror det egentlig ideelt, og sola står ikke på banen så sent, det jo skygge. Så jeg tror det egentlig blir helt ideelle forhold. Dette med hinderpasseringer, jeg vet at du har trent veldig på det I år, og det jo noe av der nøkkelen ligger, å kunne hente ut... på konkurrentene. Man ser jo det når man ser Emma Colburn, at hun har utrolig god hinderteknikk, og man så det spesielt på vangra fra Roma. Hun tok liksom 2 meter på afrikanerne hver eneste gang. Vil vi se også din hinderteknikk vesentlig bedre enn I fjor? Ja, det håper jeg virkelig. Men så det klart, han får liksom trent på det. Nå det løpingen som viktigst på hinder da. Du kan ha god teknikk, men det viktigste nok den der tilpasningen inn og ut mot hinder da, for ikke miste på masse fart. Og det trenger en litt sånn erfaring med å klare å se og tilpasse steget før du kommer dit da. Så det det jeg liksom har fått øvd litt på, og så det det som litt sånn uvant for min del å løpe I et felt på hinder, sånn som når jeg sprang I fjor I NM, så var det egentlig greit for å sprang helt alene og slapp å ha folk rundt med det. Så det jeg mest spent på egentlig, spesielt å vandre av når det kanskje 60 km samtidig over der, så da kan det skje ting. Så der har jeg liksom ikke så erfaring som Emma har da. Men så tenker jeg kanskje jeg litt mer løpsterkt enn hun, så da får jeg prøve å ta det igjen der. Så som du så den siste vannpasseringen, når Emma da gikk inn I hindret rett bak deg og tok sats liksom mellom deg og kjørte på, tar du sånne sjanser? Du må nesten gjøre det. Ja, det jo litt vanskelig å planlegge der, men klart I den situasjonen så det nok mest gunstig å ta ut der, rett og slett. Og det å gå mellom to der, da tar du en risiko, og du så jo det, hun tappte jo på det, så det var jo ikke en god avgjørelse. Men hun var alt fancy, og det må hun være, absolutt. Og spørsmålet til begge to. Nå det en fantastisk flott generasjon. Vi kaller den jo supergenerasjonen. Har jo skapt superhelter av dere, og så videre. Hvordan det å være en del av et lag nå? Det ikke bare dere to som gjør det bra om dagen. Vi har mange norske som gjør det bra. Det også mange nye som kommer hele tiden. Norske rekorder I stav I helgen, og så tikam for noen uker siden, og så videre, og så videre. Føler du liksom at det litt sånn ordentlig go? Ja, det begynner å bli en god drive der, da. Men det jo klart at det... Skal du holde deg på en måte å være med I toget da, som norsk friidrett begynner å være nå, så må du også ha litt opp å prestere, skal du få bli med der og få være med på landslaget og det som kreves. Det tror jeg bra. Og,
Og jeg har nok sett flere tilfeller I norsk fred der, der jeg var forbedring. Jeg tror at nå pusher folk litt lenger og, og går litt mer innfor. Og det, det tror jeg viktig. Og, og vi har nok mye å lære fra, fra utlendingene der å ha et profesjonelt og godt opplegg. Og, og, og ha litt krav. Det, det har vi bare godt av norsk ungdom. Det tenker jeg. Kan du si fra Bislett, Adamsen Cecilie, så det jo liksom nesten sånn utrolig å sitte her noen dager før Bislett Games og vite at vi har da løpsøvelse på Bislett I nesten absolutt alle løpsøvelsene foruten om 400 meter kvinner og kanskje 100 meter kvinner så har vi altså norske som kan være oppe og kjempe om heder og ære det ganske utrolig slik at det blir utrolig spennende og det jo ikke bare dere to det jo flere andre også I internasjonale løpsgrener hvor det konkurreres mot, mot hele verden slik at jeg tror det kan bli en elektrisk stemning på Bislett Så hvis det noen spørsmål fra salen, jeg regner med at dere vil ha litt en til en, men ta gjerne noen spørsmål også fra salen, så tror jeg at vi ferdige fra vår side. Det noen som vil ha noen spørsmål fra salen? Eller vil dere ha en til en? Det ser ut som de fleste har lyst til en til en, og da har vi... Kristine på Karsten. Ja. Og jeg på Karolina. Og så ser jeg at det ny... Ny presskonferanse I morgen da, med Sondre, som kommer rett fra Italia, og Isabel, først klokken 12, og så kommer Team Ingebrigtsen, da kvart på ett. Er det bra? Greit? Good shit, yes. Hæ? Det var spesielt da.